Hei, hei, riktig, riktig god mandag, 16. november, klokka den er snart 14:30. Det er uke 3 i time jeg liker, kull 13. Og i dag så har jeg vært på trening. Jeg var og trent underkropp. Det gikk kjempefint, jeg hadde sånn energi på trening i dag, så gikk det kjempebra. Så jeg er veldig fornøyd med det. Og Så målet uka her, det er å prøve en annen taktikk. Det vil si at jeg, når jeg trener for overkroppsøkta mine, coachen Christian synes overkroppsøkta mine er litt lang. Det vil si at jeg bruker litt lang tid på dem. Jeg har kanskje litt for mange øvelser i forhold til, så at jeg klarer å hente inn kroppen til restitusjon, for det er veldig viktig. En god økt skal være kanskje mellom kanskje bare bort mot en time, ikke mer, men jeg bruker godt over kanskje 1,5 timer på overkroppsøkta, og det er ganske mye. Så skal prøve kanskje kutte ned litt på mølla før jeg tar overkropp nå, og så legger jeg mageøvelsene til dager jeg bare kun går cardio, for da slipper jeg å ha det samme dag så kroppen får hvilt seg når jeg er ferdig, for det er veldig viktig det også. Og som man sier, jeg er ikke akkurat 20 år lenger, så jeg kan ikke trene 6 ganger i uka. 4 økter i uka er nok, og det er jo det jeg har egentlig også, men jeg liker jo å gå cardio. Jeg synes det er også avslappende godt å gå cardio, og jeg har jo fått opp intensiteten min, eller kondisen min, kjempemye. I fjor på tida her, i november i fjor, så gikk jeg på to kilometer på over en halvtime, og i dag så går jeg 3,6 kilometer på litt over en halvtime, så det har kommet seg betraktelig. Formen min er jo der opp nå, i forhold til hva den var. Været i dag, kjempefint. Det er mildt. Det er 14 grader. Det er faktisk varmere nå enn det var i mai i år. Så det er jo helt herlig. Og da er jo klart at da blir jo vinteren mye kortere også. Men vi kan jo få snø når som helst. Men da vil jeg ønske dere en fin dag videre. Så snakkes vi senere. I dag så fikk jeg den her i posten. Og jeg tenkte at dere skulle få lov til å være med og åpne den glossybox-pakken her. Esken her. Vi ser. Jeg skal prøve å gjøre det med en hånd. Det er ikke så enkelt det, men vi gjør det. I dag så er det Makeup Magic som er tema. Alt er like fint pakket inn. Oi! Øyenskyggepalett. Så fikk jeg den sammen. Og så fikk jeg en sånn. Her ser du ikke. Og så fikk jeg en Luna. Og så fikk jeg en sånn. Skal vi se. Det er på noe alt dette der da. Her ser dere hva det er for noe. Hei, og riktig god tirsdag 17. november. Klokka den er blitt 12 minutter over 10 denne tirsdagen. Jeg sto opp 7:45, dusja, når jeg var ferdig med det, så rydda opp i kattekassene, tok og støvsuga litt inn på stua, fikk opp litt kattesand og sånn, laget meg frokost, og som vanlig i dag så ble det havregrøt. Jeg gikk tilbake til havregrøt med blåbær på, for jeg synes det er best, men nå har jeg noe smakt med banan oppi også, men jeg kommer til å bytte litt på alt etter sånn. I dag så er det overkropp som står på planen. Jeg skal bort
kjøre på treningssenteret ganske snart. Så det blir, jeg håper at det blir en bra økt i dag. Og ellers i ettermiddag så er det ikke noen spesielle planer. Jeg skal prøve å redigere noen bilder. Jeg skal prøve å redigere vloggen fra forrige uke, så den får komme ut nå. Så ja, jeg har litt planer etterpå. Skal øve litt på piano og sånt. Så dagen i dag blir bra. Så ønsker jeg dere en fin mandag. Dere får bare henge med. Ha det bra så lenge. Og jeg pleier å blande meg en BCA for å ha med meg bort på treningssenteret. Og da pleier jeg den her med Raspberry Both nå. Den begynner å bli litt, ikke så mye enda, men den er veldig god og anbefales. Ikke for søt og ikke for... Og den drikker jeg da under mens jeg trener. Jeg har oppi en scoop oppi her. Så fyller jeg på vann når jeg kommer på treningssenteret. Og den drikker jeg da, som sagt, mens jeg trener. Så pleier jeg også å blande meg en shaker med proteinpulver som jeg har rett etter trening. I hvert fall når det går et par, i hvert fall en time eller et par timer før jeg spiser lunsj. Og da er det bare sånn. Kan jeg sette på vekta først. Jeg må veie opp så det blir more dobbelt med. Der. Da har jeg meg sjokoladeproteinpulver. Har jeg da. Den herren her. Anbefale til alle som lurer på hvilke proteinpulver dere skal velge, anbefaler fra Bodylab. Jeg anbefaler virkelig fordi at de er kjempegod. Det er så naturlig på smak at ja, jeg synes den er veldig naturlig, og det her er ikke sponset, men jeg synes Bodylab har klart å funne god smak på proteinpulverene sine. Og grunnen til at jeg tar proteinpulver, det er fordi at jeg ikke drikker. God torsdag, det er blitt den 19. november, klokka den er 6 minutter over 11, og det kommer snø ut, jeg skal vise dere det, se hvor fint, det kommer snø, det blir så lyst og trivelig. Uansett da, jeg stod opp litt over etter halv ni var jeg stod opp, jeg dusja, så ordnet jeg kattekassene, støvsuget litt, spist frokost, og nå skal jeg på trening. I dag er det egen trening til fysioterapeut, hvor jeg skal ta underkropp. Så det blir bra. Så skal jeg ta litt slungøvelse med skuldre, fordi jeg har betennelse i skulder som ikke helt vil slippe taket. Og ellers så er det ikke noe spesielt. Jeg skal innom butikken og handle på tur hjem. Så det blir dagens planer på den torsdagen her. Så dere får bare henge med, så snakkes vi. Fredag 20. november, klokka den er blitt 14 minutter over 2. I dag så har jeg bare vært hjem, jeg har slappet av, tatt det helt med ro, sett på ski på TV, blitt forkjørt, det renner ut av øya og nesa, og coachen
en Christian, han sa at jeg skulle ta det med ro noen dager fra trening, ta litt treningsfri. Så det gjør jeg med god samvittighet, og så at jeg får komme igjen. Så, men hvis at formen blir bedre, at ikke er noe verre i morgen, så kan jeg gå en rolig tur. Men jeg skal ikke på treningssenteret og gå der, fordi at man skal være symptomfri for luftveisinfeksjon. Her er jo ikke noe korona, men bare rett og slett forkjølelse. Så det som mange, mange har. Så, men i disse tider så må man bare ta forbehold. Så det jeg har bare slappet av i dag. Jeg har sett på ski på TV-en. Jeg har sott og strikket. Og nå skal jeg lage meg lunsj. Ute så er snøen kommet, men det er mildvær, så det har smeltet bort på veien. Det har det gjort. Så det blir en rolig og stille helg. Så blir det i helga. Skal i hvert fall kose meg med håndarbeid og gjør ting, les litt og høre på musikk og ja, litt sånn forskjellig sånn. Men det blir i hvert fall ikke noe trening i dag og i morgen. I hvert fall ikke, så jeg tar, muligens jeg tar helt fri frem til mandagen. Så det. Men vi snakkes senere. Nå skal jeg lage meg lunsj, og så skal jeg fortsette å kose meg.